kollegaen min fikk en telefon fra Høyblokka, resepsjon. Og samtidig så jeg at den hvite varebilen var på monitoren rett foran meg. Og det er jo stort sett kun statsministeren og livvaktene som parkerer på utsida, men det er jo daglig at det er feilparkerte biler der som vi må jage bort fra området. Det ser ut som det er en kar i vekteruniform som kommer ut av bilen. Jeg ser han har refleks på buksa, og det ser ut som han har en rund logo på armen, så jeg tror det er en vaktserviceuniform. Og ser at han rolig forlater bilen og går. Vi begynner å leite i området rundt bilen da, for å se om han står i nærheten av bilen, men vi finner ingenting, det er tomt. Mannen Kristoffersen leter etter har i mellomtiden kommet til en parkeringsplass ca. 300 meter fra Høyblokka og kjører bort i en grå varebil. Han blir observert av et vitne. Kjappeste måten å få den bilen fjernet på, det var å ringe vaktselskapet som den vekteren kommer fra, da, for å be de kontakte vekteren og få han til å fjerne bilen. Så vi zoomet inn på registreringsnummeret på bilen. Vi skal ta og sende SMS til bilregister for å finne ut hvilket vaktselskap som eier bilen. Men med det samme jeg tar opp telefonen og har den i hånda, så